Tom Winther. Ja. Men du har gjort mye rart. Det eneste du ikke har gjort, er å sende Tom Winther ut i fallskjerm. Hørte ikke det, nei. Hvordan er det? Er du redd? Nei, jeg er ikke så redd nå. Jeg har vel vært redd, men. Kan jeg kjøre så vi kaster oss og drar inn nå? Ja, du kommer til å ikke treffe meg helt ennå. Men du var ganske redd da du hoppet ut, skjønner jeg. Ja, nei, det har gått bra. Han er ganske rolig, han som er med. Så du er i stand til å kjøre hest etter dette her? Kommer vi over for publikum der nå, så. Ja, de kommer altså her og skal lande nå. Det er ikke lenge til det femte V6-løpet skal gå. Og han kaster ut trøyer til publikum, så vidt jeg kan skjønne. Han er jo en liten PR-mann, denne Blihovden, som får veldig applaus. Han lander midt i oppløpet, der han håper å være først om ikke så veldig lenge. Stående er meget bra. Og jeg sitter her sammen da med Frode Kyvåg, som er kjent fra håndball, som håndballkommentator i fjernsynet, og fra Nova i Cup, og som har... Ja, nå er det tre minutter til defilering. Dagbladets gullsprint. Og fallskjermhopperen og hestekaren Arve Gudbrand Blihovde med storfavoritten og den største favoritten i ukens V6-veddemål, nemlig Tom Winther. Nummer 11, Tom Winther, er favoritt i denne gullsprinten, fulgt av 4, 7, 6, 12 og nummer 1. Og det ligger jo i kortene at det blir vel en rolig start for nummer 11, Tom Winther, i det han har trukket det vanskelige 11. sporet. Det blir galopp fra start for nummer 1, Elding, før bilen slipper feltet faktisk. Og startkjappe nummer 2, Almqvik, er godt med fra start. Det samme er nummer 3, Møysson, som presser hardt på ham inn mot første sving, der det blir galopp for nummer 2, Almqvik. Nummer 2, Almqvik, kom i midlertid ned igjen etter sin galopp, og det ble galopp for nummer 3, Møysson, og da kommer Cato Antonsen fykende med nummer 4, Ilmin. Ilmin, som har vunnet dette løpet de to siste årene. Godt med også nummer 7, Almelin, og Frode Fladen befinner seg på tredjeplass nå i det nummer 4, Ilmin, har overtatt kommandoen. Nummer 4, Ilmin, fulgt av 2, Almqvik, og 7, Almelin. På vei frem ved anspor 5, Steinsvadienta, og så sitter da Arve Gudbrand Blihovde liksom der han skal være i annet par utvendig med 11, Tom Winther, og så angriper han nå en runde frem også. Ja, 1.21 synes jeg banespikere sa på første 500 meter. Det er i alle fall meget fort. 4 Ilmin fortsatt da på kommandoplassen med følge av 2 Almqvik og 7 Almelin. Deretter finner vi i fjerde par innvendig 10 Troms Trollmin, som utvendig har 11 Tom Winther. Nummer 5 Steinsvadjenta og 9 Løbergs Troll følger som de neste, og så er det tredje par utvendig på nummer 12 Golan. Men her har Cato Antonsen bestemt seg. Her skal det kjøres helt til mål med nummer 4 Ilmin, som drar unna i et knallhardt tempo. Og Tom Winther ligger foreløpig langt bak for Blihovde. 1.22 synes jeg han sa nå, løpsleder, om det skal være riktig, det skal ikke jeg ha sagt, men inn mot siste sving, det går i alle fall utrolig fort. Nummer 4 Ilmin, nestfavoritten i V6, Venemålet har flere lengder tilbake til 2 Almqvik, deretter en liten luke ned til nummer 7 Almelin, som ser ut til å debutere med glans her, og så kommer da 11 Tom Winther bakfra, men har du for langt fram, Arve Gudbrand Blihovde? Det er nå spørsmålet, nå vet vi at Tom Winther har fantastisk oppløp å by på, men 4 Ilmin har da fått et voldsomt overtak, men så må Cato Antonsen begynne å jobbe, og 11 Tom Winther kommer med sin rakettspurt. Se på nummer 11 Tom Winther, han nærmer seg nummer 4 Ilmin, bare mer og mer. Blihovde sitter helt rolig, jeg tror du har det under kontroll, det Blihovde. Ja da, nummer 11 Tom Winther, han klarer det på målstreken, og se hvor glad Blihovde er, og hvilket oppløp dette var, og takk skal du ha, Cato Antonsen, for at du laget fartsfest for oss. Ja, ikke kunne jeg helt sikkert se om elveren var først, men det så vi Stavegubberen Blihovde, for du verden. Det var det mest imponerende. For det første var det en fantastisk finish, og for det andre så vinket han da vel før nesten han var foran. Men vi får da se da dette bildet ganske tydelig, skulle vi tro. Nummer 4, Ilmin og Cato Antonsen altså, heroisk i teten. Men så kommer Svingvoll-Ekspressen med fallskjermhopper av Gudbrand Blihovde. Å, se her, jo da, han er foran. Men det var en dristig manøvren, den der seiersgesten, nesten før han var foran Ilmin.
Men det holdt fint, og han blitt virkelig en rutinert ringrev i sulken Arve Gudbrand Blihovde. Og dermed innfridde dagens aller største V6-favoritt nummer 11, Atom Winter. Ja, inne på seremoniplassen, en real showman, en showman av de sjeldne, Arve Gudbrand Blihovde. Og Atom Winter, aller først gratulerer med seieren i Dagbladets gullsprint. Tusen takk. Du, dette, vi har hatt mange flotte løp tidligere i dag, men det absolutt mest spennende, og det som jeg vet varmer, det travhjerter absolutt mest når vi får slik show, når vi får spenning og oppløpskamper, og det sørger du for igjen. Ja, det ble hardt å ta innpå noe særlig. De kjørte for fort i front, og da er ikke riktig så interessert i å ta til skikkelig hele veien, så gikk litt for smått med stedet over siste langsida. På oppløpet, da han skjønner hva siste, så som vanlig ga han alt, og da var det så vidt det rakk. Ja, du får midtveis i siste svingen. Da så det ut som du hadde tapt løpet, men det, han skjønner det selv, altså. Når oppløpet tar til syne, da er det full fart. Ja, det er full fart, og når vi så Gato jobba ferdig rundt svingen, så skjønner jeg at han muligens kom til å stoppe litt på de siste meteren, så vi øynet en liten sjanse med. Vi har tatt for Imi to ganger før i det gullspirinten, og det var nok nære på i dag også. Men nok en gang altså seier til Atom Winter og Arve Gudbrand Blihovde. Du, snart så står Solvalla for tur, jeg regner med du skal nedover. Ja, hvis vi blir funnet gode nok, så reiser vi. Du har hatt det gøy der nede før, du? Ja, yes. Det var skikkelig stemning, mye nordmenn, og det er det jæveste nesten. Og hva skal vi se nå i æresrunden her? Skal det bli en Blihovde spesial med å sitte på ryggen av vinteren? Ja, hvis noen har lyst til å se meg på det, så kan jeg gjøre det. Hva skal vi gjøre, publikum? Skal han sitte på ryggen og rir rundt på... Ja, det er ingen tvil. Det er ingen tvil. Vi bare sier gratulerer. Tusen takk. Hallo, ja, det var en ting publikum ikke var klar over, og som ikke var klar over her nede heller. Årsaken til at Arve Gudbrand svevde så lenge opp i lufta, det var at han hadde intervju direkte på norsk TV. Og det er jo fenomenalt. Skal vi gi en applaus for det også? Snu opp, og bli om det, han frir litt grann til publikum først, en showman som han er. Men her kommer Blihovde spesial opp på ryggen av Atom Winter, og der er